Her er en gjennomgang av testen om statisk elektrisitet. Spørsmål 1. Hvilke av disse er eksempler på statisk elektrisitet? Lyn. Lufte papir med en ballong. Og at håret står rett opp. Hvis du greier det med en kamp. Spørsmål 2. Hvilket av disse er et annet navn på statisk elektrisitet? Det er gnidningselektrisitet. Den oppstår ved at man gnir ting mot hverandre. Spørsmål 3. Hva betyr det at elektrisiteten er statisk? Statisk betyr i ro, eller stille. Det betyr at elektronene ligger i ro når vi har statisk elektrisitet. Den beveger seg jo. Det er jo sånn man får gnister og sånt. Man kan se gnister. Og ladningsforskjellen gjør at det virker tiltrekning eller frastøtning mellom ting som er ladet med statisk elektrisitet. Hva kalles dette apparatet som lager statisk elektrisitet? Alle de her tingene her er eksempler på apparater som har vært lagd for å lage statisk elektrisitet. Men akkurat dette apparatet kalles en van der Graaf generator. Hva betyr det greske ordet elektro? Elektron er oppkalt etter det den brukte til å lage statisk elektrisitet med i Hellas. Og ordet elektron betyr rav. Rav er en stein som man ikke finner her i Nord-Norge. Man finner den i Danmark. Og hvis du gnir den steinen, så kan du løfte papir med. Så elektron betyr rav. Spørsmål 6. Hvorfor kalles det man bruker når man holder på med statisk elektrisitet for ladning? Det er jo fordi man kan lade ting opp ved å gni dem. En ballong kan for eksempel gnis med et stykke ull og man da løfter papir. Men etter en stund må ballongen lades igjen for at man skal kunne fortsette. Det å lade er jo noe man gjør med våpen, for eksempel. Hvis du bruker en pistol eller noe sånt, så lader du det. Så kan du skyte noen skudd, men så må du lade det. Og så andre ting som kan lades. Ja. Spørsmål 7. Hvordan kan man lade opp for eksempel en ballong med statisk elektrisitet? Det skrev jeg hvis det, så jeg gnider med en klut, klær eller med håret. Spørsmål 8. Sant eller usant? Noen gjenstander blir positivt ladd når man gnir dem, andre blir negativt ladd. Det er sant. Noen gjenstander gir fra seg elektronene sine, og noen tar til seg elektroner fra den andre gjenstanden. Hvilket av disse stoffene tingene er lett å lade opp med statisk elektrisitet? Spørsmål 9. Det er en plastkamp som svarer her.
Prøv å forklare hvorfor en ballong lett kan lades opp med statisk elektrisitet, mens en jernstang ikke er lett å lade opp med statisk elektrisitet. En ballong er lagd av gummi, som er en isolator. Hvis man gnir den, kan den holde ladningen lenger. Hvis man gnir en leder, for eksempel en metallstang, vil ladningen bli borte fordi metallet leder strøm. Så det er svaret her. Neste. Er det kammen eller håret som blir positivt ladd når du grer håret? Du må lese litt i boka om det her. Det er sånn at kammen tar elektronene fra håret. Og siden elektronene blir tatt bort fra håret, så er det håret som blir positivt. Så riktig svar her er håret. Neste. Spørsmål 12. Er det kammen eller håret som mottar elektronen når du grer håret med kammen? Det er kammen. Kammen tar elektroner fra håret. Neste. Spørsmål 13. Her skal man fylle ut. En eremittstav er en svart stav av plast. Velg fra lista så teksten blir korrekt. Hvis du gnir en eremittstav med en ullklut, blir staven negativt ladd. Hvis du legger den i et stativ som holder en annen gnidd ebonittstav i nærheten, ser vi at de to stavene støtes fra hverandre. Dette viser at gjenstander med samme type ladning frastøter hverandre. Hvis jeg gnir en glassstav med en gummibit, blir den positivt ladd. Hvis vi holder denne staven i nærheten av ebonittstaven i stativet, ser vi at de trekkes mot hverandre. Dette viser at gjenstander med motsatte ladninger, de to stavene trekkes mot hverandre. Dette viser at gjenstander med motsatte ladninger tiltrekker hverandre. Så det her er da svaret på det. Spørsmål 14. Forklar med egne ord. Hvorfor blir noen stoffer positivt eller negativt ladd? Ja, det er sånn at noen stoffer liker å gi fra seg elektroner, og andre stoffer liker å ta til seg elektroner. Stoffer som tar til seg elektroner blir negativt ladd. Det er fordi elektronene er negative. Stoffer som gir fra seg
elektroner blir positivt. Det svaret der. Spørsmål 15, da navnet på en mann som først lagde en maskin som kunne lage statisk elektrisitet. Og han, han het Otto von Guericke, han tyske. Det var siste spørsmålet. Håper det gikk bra.